velkommen tilbake til en ny prøvesending fra ETV. Jeg håper alle dere som ser på har hatt en riktig god julefeiring. 1. november dette året startet vi opp med våre prøvesendinger, og har siden hatt 10 stykker. I løpet av første kvartal av 92 håper vi å ha i gang våre ordinære sendinger, som vil bli spredt utover ymse dager i uka. Vel, nok om det. I kveld skal vi ha en liten vareopptelling her i studio. Klokken er... unnskyld. God annen juledag, og velkommen til Værbloggen. Det er med stor sorg at jeg har mottatt meldingen om at vår kjære programvertinne, programleder og ikke minst gode venninne, Maiken Olsen, har gått bort. Jeg mottok meldingen i går, selv om hun faktisk døde allerede 9. desember. Du vil bli husket og savnet, Maiken. Det programmet dere så begynnelsen av, vareopptellingen på ETV, er foreløpig blokkert på YouTube, men jeg skal klare å få lagt en versjon som ikke blir blokkert, og laste den opp til kanalen min i løpet av romhjulen, så dere skal få se mer av Maiken. Men først er Håkan Matteo. America.
Håkon Matheus sang om Amerika. Ja, kanskje vi skal sette over til Amerika og til Knut som bor langt der vest ved Santa Fe. Hei, hei, bloggere. Været er ganske dårligt. Når det vind, når det skyer, og det kaldt. Litt sol. Dette humleplanten min. Jeg hadde planer om å lage øl. Det er for mye. Jeg har for mye annet å gjøre. Så. Men jeg har i hvert fall planten. Jeg tror det er noe av det viktigste du trenger for å lage øl. Kristoffer, sønnen min, han har gjort det. Så når han kommer her, så kan han vise meg. Ok, that's it. Egentlig ganske fint, altså, fordi hvis den ikke er alt for frøsen. Ha det bra. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Ja, takk, Knut. Selv om du har det litt kaldere, så har nok du bedre vær enn oss. Men, så du påpekte i en melding, smittetallene her har jo en sånn dramatisk økning at vi hadde nok holdt oss inne uansett. I Barcelona er det portforbud om natten til og med. Og her er det maskepåbud utendørs. Med en del unntak, som for eksempel på plasser hvor du virkelig er helt alene, eller bare sammen med de du bor sammen med. Men du må ha med maske, klart å få den på. Ja, Sigurd, han feirte jo ikke jul med maske. Skal vel knappe seg han feirte jul i det hele tatt. Skal vi se litt av hvordan Sigurd hadde det på julaften og første juledag. This is the end, my only friend, the end. Min gode venn Sigurd har vært på besøk her i Merida på nødvendig oppdrag i riktig så lange tid. Han kom seg av gårde til Norge litt senere enn planlagt, og det gjorde at han faktisk måtte tilbringe julaften på ferjekaien i Hirtshals. Så her står Goldie, og det er fremdeles lyst. Liten komfyr til å lage julemat på, et lite lys i vinduet. Det var hele julekosen til Sigurd. Første juledag så ble han lei av å sitte og vente på samme plassen, så han kjørte en liten tur. So this is Christmas. And what have you done? Another year over. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Det var svært kaldt i Nord-Jylland. Sigurd måtte nesten sitte opp på gassovnen inne i bobilen for å holde varmen. Båten gikk jo ikke før rundt midnatt, eller han var fremme i Kristiansand litt etter midnatt. Og her er han jo kommet forbi i morgen. Og nå befinner han seg i Stavanger. Så endelig gikk turen bra. Den fikk sin lykkelige slutt. This is the end. My only friend. Ja, det er godt å se at Sigurd er trygt hjemme i Stavanger. Selv om det ble en litt kjip jul. Det har ikke vært noen store problemer på turen. Sigurd ankom grensen til Danmark.
kort tid etter at de hadde vedtatt at alle måtte teste seg før grensepassering. Men før forbudet var trådd i kraft, så han måtte bare vise koronapasset på grensen. Så det gikk jo bra uten noe forsinkelser der i alle fall. Litt mer TV-historie. Tilbake til fritidsgården og til Grete. Og til RTVs julespesial fra 1995. Vi skal få litt klassisk gitarspill. Det nydelig sånn etter jula når vi har masa og kava stridd så fælt. Handla og spist oss halvt for derve. Erlend Kristensen heter en gutt som sitter her borte med gitaren sin. Og mens han spiller så skal jeg kose meg med litt grøt. Vær så god, Erlend. Kristiansen var det, og prøv å krabbe, det var veldig godt å sitte her borte i kroken her. Nissungene begynner også å gjespe her rundt meg nå. Jeg tror at de begynner gjerne også å bli litt grann trøtte. Ja vel, Erlend, du tok deg turen opp på løa, det synes vi var veldig kjekt. Hvor gammel er du? 12 år. Hvor lenge har du spist klassisk gitar, og hvorfor akkurat klassisk? Nei, jeg er ikke, jeg tror jeg skal begynne å... Jeg begynner jo med klassisk da, så skal jeg kanskje gå over til elgitar. Ja, det frister litt grann med litt rock'n'roll og greier, altså. Ja, ja. Nei, synes du det? Så fin fingerføring og så nydelig som dette her, så skal du ødelegge fingerstubbene med rock'n'roll og tjo og hei? Nei, jeg skal jo ikke glemme klassisk gitar, jeg skal jo holde på med klassisk gitar. Ja, men sikkert får lov til å høre mer av deg senere, jeg tenker jeg det er Erlend Kristensen. Ja. Kommer nok tilbake med en senere anledning, kan jeg tenke meg, i et annet program. Men lykke til, enten det blir rock og tjo og hopp eller klassisk. Jeg tror nok mor setter mer pris på at du er hjemme og øver klassisk. Ja, det tror jeg. Takk skal du ha, tusen takk for at du kom. Og vi skal på et lite hjemmebesøk igjen, vi. Jeg vil ikke si hvor vi skal igjen, dere får bare følge med. Ja, fortsettelsen den får vi i morgen.
Da skal vi se hvem Grete overraskende besøkte. Ja, ja, det var vel egentlig ikke noen overraskelse for de som fikk besøk. For de hadde vi mast på i mange måneder for å få tillatelsen. De ville ikke ha folk hjemme i huset sitt. Så vi var den første mediebedriften i det hele tatt som fikk lov å komme inn i huset til de, så dere skal få se i morgen. Ja, som sagt, vår kjære program, vertinne Maiken Olsen, som også var med leder av mange programmer, og var ikke bare programvertinne, men først og fremst kanskje det, døde, som sagt, 9. desember. Så jeg foreslår 1 minutt stillhet til minne om Maiken. Og nå vil jeg til meg overbringe årets julehilsener. Den første vi vil hilse til er vår kjære programvertinne, Maiken Olsen. Tusen takk, Maiken. Takk, Maiken. Takk for det. Ellers så har vi varme jule- og nyttårshilsener til Helge Hundeide, Gjert Meling, Paul Inge Pedersen, Stavanger Bilutleie, Teipen Media, og sist men ikke minst dere seerne våre. God jul og godt nyttår!
så är du här i Stavanger. If you don't have any art, you're pretty much lost.